Formen på denne konserten blir litt annerledes enn fra de forrige, så denne blir mer, blir veldig crescendo I denne konserten, kan du si. Vi begynner veldig rolig, så blir det gradvis heftigere og heftigere. Så vi begynner med en låt som heter Going Home fra filmen Local Hero, som da, ikke filmen, men låten skrevet av Mark Kampler fra Dire Straits. Og videre så skal jeg presentere hva vi skal spille etterpå. Så melding har jeg nå for å begynne på piano. Han blir ikke bytte ut med det. Thank you.
sett litt mer litt opp I intensitet etter hvert, så låten skal vi etterpå bli ren litt mer enn det her. Thank you.
med, hva jeg begynner med.